Hei, jeg heter Magnus Nord, og jeg dyslektiker. Men jeg også faglærer på en av Norges største MOOC, IKT PedMOOC ved Høgskolen i Østfold. Og som et prøveprosjekt så har jeg digitalisert pensum. La oss bare se hvordan MOOC'en først lagt opp. Dette et kurs med 6 moduler, og her har vi pensum stående som tekst. Det jeg har gjort, det at jeg har brukt Voxit talesyntese, og så har jeg digitalisert denne teksten til en syntetisk stemme, som lagret som lydfiler for MP3. Så har jeg tatt disse filene og lagt den ut på denne adressen, www.fag.hioff.no/lydfiler. Skriver du inn det i nettleseren din, så kommer du til denne siden. Da det sånn at her har vi da de forskjellige modulene, 1-6, hvis jeg går inn på modul 6 for eksempel, og så trykker jeg på den første fila. Nå avhenger dette her litt av hvilken nettleser du bruker og hvilke lydprogrammer som installert, men det kan fungere sånn som det gjør hos meg nå. Klippet klasserom og video basert undervisning. Introfilm. Denne modulen laget av høgskolelektor Magnus Nord ved Høgskolen i Østfold. Der har jeg pausemulighet, og det ser kanskje litt annerledes ut hos deg. Her ligger da hvert underkapittel som en egen lydfil nedover. Og helt nederst, der det en zip-fil som du kan laste ned hvis du vil laste ned hele kapittel 6 om Flip Classroom for eksempel. Hvis jeg nå går en pil tilbake, så har jeg også en fil her som heter Alle moduler. Og hvis jeg trykker på den, så begynner, hvis vi ser helt nederst her nå, så lastes nå hele pensummet ned til en sammenpakket fil. Når den lastet ned, så kan jeg pakke ut den, og det skal jeg vise om et lite øyeblikk. Det kan godt hende at i den nettleseren du bruker, så må du høyreklikke, plassere muspila oppe på denne zip-fila, høyreklikke og velge lagre som. Nå ser vi her nede at nå den pakket opp hos meg. Hvis jeg går inn i en filbehandling, så kan jeg gå inn i mappa nedlasting, og så må jeg da se på hvor den har havnet den. Den ligger her nå nederst og heter Alle moduler. Så avhenger det litt av hvilken type programvare du har for å pakke opp filer på din datamaskin. Kanskje du ikke har det, da må du laste ned typ et program som WinRAR eller WinZip. Og jeg pakker da opp filene på denne måten. Jeg går inn i programmet, og så velger jeg pakk ut. Og så velger jeg hvor det skal pakkes ut en. Og da kan jeg kalle den for IKT PedMOOC. Ikke sikkert jeg må det, men for sikkerhets skyld. Og så trykker jeg på OK. Og nå pakkes filene opp slik at lydfilene blir tilgjengelig inne i programmet. La oss se hvordan dette ble senest ut. Hvis jeg nå sorterer filene mine etter dato her, så har jeg mappa IKT PedMOOC. Og inne den så har jeg modul 1, som inneholder da mange forskjellige lydfiler. Og så har jeg tilsvarende på modul 2. Nå står du fritt til å overføre denne til den devicen du måtte ønske. Jeg kan selvfølgelig gå inn her og velge at jeg skal merke alle filene, og så høyreklikke og velge spill av. Skremkastprogramvare. Skjermopptak. Nå får jeg opp denne i Windows Media Player. Hvis jeg trykker på pil til høyre her, så får jeg opp alle filnavnene. Det mulig jeg må borte og trykke på spill av her borte. Men da ser du at her har jeg nå alle modulene nedover. Og hvis jeg vil høre om formativ vurdering, trykker jeg på formativ vurdering. Og så leser den opp lyden. Dette leses av en talesyntese, kan kanskje være litt uvant til å begynne med, men etter hvert så vender man seg til dette her. Nå har du en unik mulighet til å høre på pensummet i settinger der du vanligvis ikke kan bruke tid til å studere. Eksempelvis hvis du ute og løper eller går på ski, så kan du overføre disse lydfilene, for nå har du den i en mappe på harddisken, til en smarttelefon, og så har du den på øra mens du løper for eksempel. Du kan selvfølgelig høre den her rett på datamaskin. Når du hjemme og støvsuger,
så kan det godt hende at du bruker det. Jeg må bare si en ting, det at når jeg bruker et verktøy som dette her, så det ofte sånn at da går jeg inn på en tilsvarende side. Nå var det altså Flip Classroom som jeg var inne på da, så da går jeg inn på modulen min om Flip Classroom. Det jeg ofte gjør, det at jeg tar og hører på samtidig som jeg ser på teksten med øynene. Ofte så sitter jeg og har teksten foran meg digitalt, og så bruker jeg sånne overstrykningspenner. De kan jeg selvfølgelig også bruke digitalt. La oss nå finne tilsvarende tekst. Så går jeg inn på Flip Classroom her, og her ser vi da teksten. Og da kan jeg trykke øverst på filet her. Flippet Classroom og videobasert undervisning. Det er overskriften. Denne modulen er laget av høgskolelektor Magnus Nord ved Høgskolen i Østfold. Der er vi. Med undervisningsmetoder som Flippet Classroom og M, O, O, ser, skjer. Det er jo ikke alltid han er så flink, så MOOC for eksempel her var han ikke så flink til. Men det jeg vil at du skal gjøre, det at du skal på en måte skumlese pensummet og høre det på øra i andre settinger enn du ellers sitter og studerer. Eller kanskje du vil sitte og studere. Men det jeg ofte bruker det til, det at jeg hører på for eksempel forskjellige artikler, og så finner jeg ut om det bra eller ikke, og hvis det bra, ja da setter jeg meg ned mer stille og rolig og studerer på mer tradisjonell måte, mens jeg liksom kan på en måte skumlese meg gjennom det med lyd når jeg har det tilgjengelig. Da håper jeg at du har fått et litt innblikk i hvordan jeg ser for meg hvordan man kan bruke det digitaliserte pensummet som jeg for eksempel har gjort her på IKT PedMOOC ved Høgskolen i Østfold.